alle sammen, og velkommen til Clash Royale. I dag så skal vi prøve det dekket jeg pleier å bruke, men vi skal prøve noe nytt, sånn er i dekket mitt, sånn er Tornado. Så la oss hoppe inn i kampen, og så ser vi hvordan dette her går. Ja, ok, vi spiller mot en som heter Pascal. Vi kjører lykke til med en hashtag tommel opp. Tusen takk, skriver han. Han tok også sånn der, da gjør vi sånn der tilbake. Oh nei, han kjører sliken. Ok, da tenker jeg at vi kjører litt smart der. Så hvis vi gjør den der, og så kjører vi den der. Og så må vi, han kjører speil i hvert fall. Ok, dette her virker veldig, veldig vondt for min del. La oss... vi må få... han må jo... ah, ja, han får charge kanskje akkurat... han klarte akkurat ikke charge. Det var close. Da vet vi i hvert fall hva han kommer til å bruke neste gang, så jeg være obs på det. Han har også da speil, forhåpentligvis. Og det gjør jo at jeg må være litt forsiktig med hva jeg da legger ut. Her kommer jo mine pekka og range. Oppskriver han. Der kommer rangen. Oi, oi, oi. Han kommer ta ned tårnet ekstremt hardt da. Skal vi det. Bombe på høyre side. Skal vi sjekke om vi klarer å i hvert fall gjøre noe mer tingetang. Skal vi se, hvis vi da bare sparer litt eliksir. Dette her ser ut som om vi går veldig dårlig i kampen her. Men det er greit. Nå har han sannsynligvis nok eliksir til å ta ut. Der kom han, ja. Det var det jeg regnet med, vet du. Får vi legge ut den der. Skal vi se om vi klarer å... der, ja. Vi klarte i hvert fall å... klarer vi... dobbelt, ja. Dobbelt skjelett, ja, faktisk. Nå ringer telefonen, så vi tar det og ringer opp den senere. Skal vi se om vi kan kjøre en på den siden der. Og så kjører vi den der. Den der går ned, det er greit. Ok. Hvordan skal vi klare det her på en bra måte? Oi, oi, oi. Klarer vi å få ned denne tidsnok? Det er tingen. Det gjør vi akkurat. Det var sånn akkurat, faktisk. Da charger vi, for nå er det 50 sekunder igjen, ser jeg. Vi tar bare og starter om der. Bare sjekker hva han gjør nå. Kom igjen. Jeg må kjøre den der. Nei, den der går ned. Det der er ganske jevn kamp. Eller jevn og jevn. Det er vel en dobbelt vakyr, faktisk. Dobbelt vakyr. Skjelett. Forsøker å bombe her. Jeg ser ut som det blir uavgjort hvis ikke han kjører noe veldig dramatisk. Tenk at vi kjører den der. Og så kjører vi den der, bare fordi det gjør veldig mye damage. Veldig mye damage den gjør der. Kanskje vi klarer det. Bra spilt. Wow. Bra spilt. Bra spilt. Vi fikk gullkiste, det er det bra, veldig, veldig bra. La oss ta og trykke på den. Hva får vi kisten her da? Barbarer. Vi tar kamp nummer to, så ser vi hvordan dette her går. Vi spiller mot en ikke klar uttale. Lykke til med en hashtag tommel opp. Hva skal vi bruke? Takk. Skal vi bruke en slik bare for å få ut den godeste kjempen? Ok, han kjører en slik en.
Skal vi sjekke om vi klarer bare å komme seg over den. Han kjører da så klart der. Kevin. Den er borte i hvert fall, men jeg... Jeg offret veldig mye for egentlig ingenting. Han bruker lyn. Det er bra det. Lyn er bra det. Vi pusher han på høyre side, kanskje. Ja, jeg tenker at vi pusher han på høyre side. Så la oss kjøre en kjempe på høyre side med en ildmann. Men! Han skal jo så klart bruke den der igjen, da. Skal vi se, vi bare får tatt ned den der... tidsnakk. Han har sikkert et dekk som da trengs lite for å da skal jeg si for å da ta ut ting. Nå dør min lille ting der. Det er greit det. Vi får i hvert fall litt damage. Vi kan i hvert fall kjøre den der. Og så kjører vi den foran der fordi de går igjennom alt. Hva gjør jeg nå? Han bruker lyn. Bra, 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 bra. Bruker også ildånder. Skal vi se. Ok, han er veldig sint, merker jeg. En litt sint person. Han er fra Russland i hvert fall. Ok, hva tenkte vi å bruke da? Vi tenker å bruke en, da, den her på høyre side. Litt samme push. Han kjører samme greier igjen. La oss... hvorfor gikk den sånn? Sånn, ja. Nei, men nå da, gjør jeg den helt feil, da. Det er helt greit. Sånn. Og så må vi kjøre den der. Få hvertfall de ned. Han fikk ned min. Det er greit nok, det. Vi gir oss ikke helt enda, vi. Skal vi se. Kurvum! Så nå blir han sikkert veldig sur også. Det er jo så morsomt å se folk som er litt sure. La oss bare kjøre på med ting og tang her. Bare for at den får ned litt ting og tang, så er jeg fornøyd. Hvordan gjør vi dette her på en bra måte? Klarer vi å ta ut de der tidsnakk? Det gjør vi akkurat. Veldig bra det. Skal vi se om vi klarer å bare treffe den der. Pusher vi den nok i gang med den der. Vi kjører den der med en slik der. Da gikk den ut. Han er veldig sur han er her. Hvor mange skal han bruke? Jeg vet ikke. Oi, oi, oi. Så lenge jeg får ut de her i en... det gjorde vi ikke. Ok. Den er grei. Skal vi se om vi klarer bare å gjøre slik. Hva for bedre enn ingenting. Nå er det snart overtime her også. Skal vi se. Overtime! Og nå ble han glad, fordi vi vant jo ikke med uavgjort. Sånn er det. Jeg håper du likte episoden. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag #topopsepresi. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.